Jeg kom til Dresden høsten 1940 som ingeniørstudent ved den høyt anerkjente tekniske høyskolen i byen. Å være norsk student var et ypperlig utgangspunkt for å bekjempe Hitlers vanvittige tusenårsrike. Vi var ariske, vi var vel ansett, og vi kunne reise så å si fritt rundt i Tyskland når papirene var i orden. Tyskere flest oppfattet oss som borgere i riket, etter den tyske okkupasjonen av Norge 9. april 1940. De færreste ante at dette var et statsborgerskap vi betakket oss for. Sommeren 1941 kom jeg i kontakt med den norske motstandsbevegelsen, og gjennom den med britisk etterretning. Resten av krigen virket jeg som spion for de allierte i Tyskland, bare avbrutt av kortere opphold i Norge. Min fremste oppgave var å samarbeide med Paul Rösbaud, trolig en av de viktigste spionene de allierte hadde i Nazi-Tyskland under den andre verdenskrig. Han var redaktør i det store forlaget Springer-Verlag i Berlin og kjente de fleste sentrale tyske vitenskapsmennene. Med sitt unike kontaktnett greide han å skaffe opplysninger om nazistenes største militære hemmeligheter, atombombeprogrammet, utviklingen av rakettvåpenet V2 og jetflyet ME-262. Det grunnleggende problemet var å få etterretninger ut av Tyskland. Skulle jeg lykkes med oppdraget, måtte jeg først og fremst finne en løsning på dette. Det var for farlig å bruke radiosender. Jeg kunne heller ikke reise hjem hver gang jeg hadde noe å rapportere. Det ville vekke mistanke, og var dessuten ikke praktisk gjennomførbart i kombinasjon med studiene, som var mitt dekke og grunnlaget for oppholdstillatelsen. Og jeg kunne selvfølgelig ikke sende rapporten i posten, som nazistene flittig sensurerte. Men det fantes en type post som var sikker, selv i Hitler-Tyskland, diplomatpost. Løsningen var å finne i det skandinaviske journalistmiljøet i Berlin. Min onkel, Theo Findahl, var Aftenpostens korrespondent i Berlin gjennom hele krigen. Jeg besøkte ham ofte, og ble kjent med mange skandinaver i hans omgangskrets. En av dem var den svenske journalisten Oluf Olén, som vi alltid kalte Olle. Han var antinazist og svært norskvennlig. Olle Olén kjente en tjenestemann ved Sveriges ambassade som sympatiserte sterkt med Norges sak. Dermed kunne postruta etableres. Jeg ga rapportene mine til Olén, han ga dem videre til mannen i ambassaden, som i sin tur sendte dem til Stockholm med diplomatpost. I den svenske hovedstaden ble rapportene plukket opp av norsk eller britisk etterretning. Ingen av mine to svenske medhjelpere visste at det lå etterretningsstoff i de enkle konvoluttene, men de tenkte naturligvis sitt. Denne ruta brukte jeg også til å sende opplysninger som jeg skaffet på egen hånd, uavhengig av Paul Rösbaud. Ved et par anledninger tok jeg dessuten selv med meg materialet når jeg skulle hjem til Norge. Jeg holdt kontakt med Secret Intelligence Service i London via BBC. Kodete radiomeldinger fortalte at rapportene var kommet fram, og hva hovedkvarteret ønsket å vite mer om. Spillet holdt krigen ut. Kanskje var jeg nær ved å bli avslørt det siste krigsåret. Da jeg ankom i Dresden i februar 1945, fortalte en politimann som jeg kjente at Gestapo hadde vært og stilt spørsmål om meg. Jeg fant aldri ut hvor alvorlig dette var. 2 dager senere ble Gestapo-kontoret bombet i grus sammen med resten av byen.